dårlig tid av meg. Bare rigge opp nota di. Ja, det i orden for meg da, Veg. Da jeg bare rett i gang. Så bare, da kan du bare begynne å tenke på meg, ja. Det skal hilse på kapellet med sånn konsert med deg. Du gjør det. Er det all right jeg har hatt? Da er det mer sånn signal. Jeg hadde tenkt å synge på sånn engelsk, vet du. Arbor Braggles. Det var Lin. Ja, det var Lin. Hallo, god dag. Det var Lin. Ja. Hyggelig. Greik var det. Skjønner ikke hvorfor alle snakker med dritt om han. Nei, men da begynner jeg å hjelpe her da, Berg. Ja, ja. Kan vi nyrense adress der også? Da glemte jeg en renselapp nå, bare se. Nei! Nei, nei vel. Stopp det der, da. Dårlig tid med meg, gutta. Hva er det for noe? Der? Jette. Skal du se renselapp? Ja, har du sett den? Mm. Nei, det er noe annet, det er noe greie. Ja. Oi, oi. Ja, ja. Jeg ser det. Samt Olav. Ja. Så det i avisa. Gratulerer. Ja. Takk, takk, takk. Ridder av Samt Olav. Skal vi klappe for noe? Ja, det var en høy utmerkelse en gang, det gitt. Ja, ja. Ja, ja. Jeg visste ikke du var så god til å ri. Nei, men da setter vi i gang da. Det er veldig, dette er en stor dag for meg, altså. Dette er en... For oss også. Veldig, veldig moro for meg. Er det det? Det er ikke så moro for deg, kanskje. Men... Det kan bli. Bare komme i gang, liksom. Ja, skal vi begynne? Ja. Hvor er det? Så gir jeg tegn, altså. Øyvind Berg. Musikkens Øyvind Jonsen. Du bare sier bra til meg. Ja. Slapp av, liksom. Skal jeg begynne å ut bare et par? Ja, jeg peker så mye. Dette er en stor dag for meg. Hvor er det? Er det ikke noen klaverovergang i øynene eller noe mer? Kommer. Bare til å dra. Kommer det? Ja, kommer det. Da sier du fra. Jeg sier fra. Du, når du peker, står det i boka di at du da peker du på meg? Ja, for så sier du. Hvor står det? Så solist, står det. Solist. Solist. Det er jo disse pocketbøker bak der, kjent. Da peker du bare på meg, så synger jeg. Så synger bare Fleksnes. Der blir det allsang til slutten. Akkurat. Går bra der, her. Veldig bra. Synes jeg har hørt bare ikke spennende, vet du. Så går det over det. Slapp av. Så det kom på brått på. Det går fint, det er veldig. Synes det går bra, ja. Veldig flink dirigent, Øyvind Berg. Veldig flink dirigent. Han har aldri spekt på mitt. Veldig flink, han. De brevkursene er ikke dumme. Du, bare stå. Jeg sender på. Jeg spiller. Har du makkort til noe sånt? Spiller samme om morgenen. Jeg sendte inn sånn, bare så kupong i avisen, så stod det sånn, lær å spille klaver til jul. Stod det, vet du, send oss 50 kroner og lær å spille klaver til jul. Sendte jeg inn 50 kroner. Kom du brev tilbake igjen. Takk for penga. Nå må du ikke glemme å lære å spille klaver til jul. Det er jokt, vet du, det er bare det. Men nå, vi skal vel begynne å synge, vel, Berg? Ja, vi får begynne, skal vi? Ja. Altså, da begynner vi. Hvor fint er det her? Ja. Sier fra før du begge, like før du begge. Nå kommer den. Nå! Han sitter bare og drar ut tida, når jeg sier det. Du må alle bare spille når du skal stemme opp, alle sammen. Så tar vi alle som orkestret, det blir... Ta oss, ta jorda. Syngen, der var du litt seil der! Det er fort gjort, det er fort gjort!
pianoet strikt i konsentrasjon, det vet du, så detter de sammen, det er hele greia. Nå da, vi prøver ikke en gang til. Ja, jeg hørte på det her på overføringen fra Slott også. Ja. Du spilte Ja, vi elsker oss, vet du. Ja. Det er greia der. Ja. Du hørte du spilte Gerden nasjonalsang på Sverige? Nei. Spilte du finske på Sverige? Nei, det var svenske kongesangen, det. Var det det? Ja. Nei, da, jeg hørte på, jeg har vært på Råsø, da. Kongen av det fri, da. Det er fort gjort dere feil, merker jeg, sånn. På vei grenser også, ja, men det er greit, men vi tar det. Syng en sang om Arve Fleksnes. Hadde tang en gang før krigen. Nå går det bra. Født med Ave Resus Minus. Og rytmen og musikken, den har han i blodet, ja, for det har han. Og vi elsker vi. Det klarte vi bra. Ja, klart. Fint. Før et verbit over vann. Høy og mørk. Han stiger frem, øker mest i dette landet. Han hører der andre tider og har solid bakgrunn for andres meninger. Gutten i muret, lar seg ikke lure. Der kommer ikke, oh yes, altså, men der kommer. Jeg må bare gi det over. La oss få, nå er jeg, unnskyld meg, jeg var litt før ute. Jeg tar noen med derfra, så får du vilja di med. Det er veldig viktig for deg. Tre! Nei, nå skal jeg ikke si det. Jeg sa helt to, så skal jeg si tre. Får vi fra deg. La oss få ham inn på tinget. Stem på Marve neste valget. Han kan hotte, han kan svinge. Takk og rytt i på rytt det vi. Rippe dem av! Røst på deg! Hot, hot, hot! Baby, oh yes! Go, go! Det var en gang for meg. Det var en gang for meg. Det var det. Livet går videre. Det var Marves siste sang. Den kanskje ble for lang. Er bra, for at hvis det er alltid da noen som synes at den er litt for kort, så da kan vi bare ta den en gang til, altså det kan jeg gjøre. 1, 2, 3. Ivrig freidig sterk som stål. Det er IF guttas mål. Nå! Vi skulle ha øvd på dette, vet du. Så, ja. Det var du som ikke ville. Oi, oi. Du kan ta den herfra. Altså, ja. Musikk er 90% transpirasjon og 10% inspirasjon. Det kjenner jeg nok. Hold armen inn når du dirigerer. 1, 2, 3. Ivrig, freilig, sterk som stål. Det er IF guttas mål. Ja, det var ditt jeg mente, altså. Ja, men skal jeg stoppe da? Ja, det er ordentlig, det. For nå tar vi allsang med dem. Nå tar vi allsang, ja. Ja, det kan godt synge. Noen kan si ræ, sånn som vi gjør hjemme. Og så kan noen si, syng deg hes med Marve Fleksnes. Er det ordentlig? Så peker jeg på dere, ikke gjør du det, så kommer det gærent inn, vet du, Olof. Så peker jeg på oss og tar et sånt drev der. En. Ja. Røy, der, la, la, la. Ja, nå. Syng deg helt.